Herregud, folkens, er det ikke utrolig en iPad? Hei, baby, hvor er iPaden din? Åja, du er ikke kul nok. Hei, se iPaden min, Token. Har ikke du en? Tror du familien din var rik, jeg? Hei, dere vil leke Foursquare, for dere har ikke iPad. Hva burde du gjøre på iPaden nå? Jeg tror jeg e-mail noen. Åh, nei, vent. Kan du laste noen apps? Det er så kult. Tom Salzman sier du ikke har en iPad. Hæ? Tom Salzman sier at du har levet med en glassbitboks på en iPad-boks og at du ljuger. Tom Salzmans far er en alkoholiker som drikker og kjører. La meg si iPaden din, Cartman. Seriøst? Faren hans er alkoholiker! Han kjørte over bussen til Joey Potts, for Joey Potts har ikke peil på dyr, og derfor ble han mishandlet av mora si! La oss bare se iPaden, Cartman. Nei, for strømmen gikk nettopp ut! Plugg den inn, da. Jeg glemte chargeren hjemme! Greit! Jeg stikker hjem og charger iPaden, og tar den med i morgen, da ser vi hvem som er dus!